Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så er jeg her for å presentere en ny bloggserie. Det er juli, og i juli så skal det handle om glutenfritt. Dette er en serie vi fikk forslag av fra Cecilie, og det setter vi veldig stor pris på at hun kommer med forslag. Siden Pia og jeg ikke har noe glutenallergi, så måtte vi gjøre litt research og sånn på det her. Vi kjøpte blant annet et blad som er fra Allers, og det er glutenfritt. Det er der vi har funnet oppskriften vi skal lage i dag. I dag så skal vi lage lavkarbolapper. Det er tre ingredienser, og antar at det er superenkelt, jeg vet ikke, jeg har ikke laget den enda. Men det vi trenger, det er tre egg, tre spiseskjer smørost med smak eller uten, det velger du selv, og så en halv teskje med bakepulver. Du kan også ha oppi litt salt, men det har vi tatt bort. Det første jeg skal gjøre nå, er at jeg skal separere de tre egga. Jeg skal ha eggevitten oppi her, og så skal jeg ha eggeplomma i en annen bolle. Så skal vi piske eggevittene stive med vår trusted mixmaster her. Så da er det bare til å sette i gang. Da tar vi bollen med eggeplommene, så tar vi en halv teskje bakepulver. Og så tar vi tre spiseskjer med smørost. Så blander vi det sammen til det blir en jevn røre. Nå skal vi vende de stive eggeplommene inn i den andre røra våres, for å prøve å ikke få ut for mye av lufta av eggeplommene. Det sto veldig klart og tydelig det at lufta ikke skulle gå ut av eggeplommene, men hva gjør man da hvis lufta går ut? Jeg tror at hvis du bare rører, ikke på en måte visper, men bare bretter det over hverandre, så tror jeg det går bra. Da tror jeg faktisk at jeg sier meg fornøyd. Det sto i oppskriften at det her skulle være nok til 6 stykker. Og nå skal vi da legge dem på brettet her. Det sto at vi skulle ta små klatter på bakepapiret her, og så skulle det inn i ovnen. Så jeg vet ikke hva en liten klatt er, men vi sier vel kanskje at det der er cirka en liten klatt. Jeg tror vi holder oss til den 5, fordi den siste hadde blitt veldig flytende. Nå skal de inn i ovnen på 150 grader, både overvarme og undervarme, i 25-30 minutter. Da har de stått inne i 25 minutter og er nå ferdig varmt. De ser sånn ut. Altså, de er veldig luftige, men sikkert gode. De liksom smelter på tunga. Men de var veldig gode. Du kan spise dem kanskje sammen med litt frukt, sammen med tomater. Du kan sikkert smøre noe på dem. Det hadde nok ikke gått an å dele dem, men du kan sikkert smøre noe smørost på dem og sånt. Så absolutt vellykka lavkarbolapper. Helt glutenfritt. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere liker den bloggserien her. Følg med videre for nye spennende glutenfrie oppskrifter på søndager. Trykk abonner hvis dere har lyst til å abonnere på kanalen vår. Det kommer 2 videoer hver dag. En vlogg og en vanlig video. Så ses vi i morgen. Ha det!